Marte Vanneboe. Jeg heter Åge Aleksandersen. Og gir ut boka Hjemløs den 12. september. Ja, Marte har reist med oss i flere år og fotografert. Og det er det verste jeg vet, for å si det rett ut. Det er sånn ubehagelig påminnelse om at årene går. Men så skjedde et eller annet undervis som gjorde at det ble... Jeg skal se et par ord om når jeg har sett bildene. Og da er det sånn at for meg så ble det veldig interessant å se på mitt eget liv, hvordan det egentlig er. Da. Det er med ja, hvor sliten vi er, hvor glad vi er, og hvor glad vi er i hvert andre. Og hvor egentlig herlig det var å bli fotografert. Det var ganske herlig å fotografere dere. Poenget er jo at jeg har jo da skrevet masse kommentarer til de bildene her. Og så ble jeg jo tvunget til å gjøre det med min egen håndskrift. Og det var en skrekkelig opplevelse det også. Men i ettertid så har jeg hørt at folk synes at det ble fint da. Så det kan, for dem som kan lese, så vil det være en voldsom utfordring å prøve å lese det Aleksandersen har skrevet.